Hei, jeg heter da Geir Sigurd Handegård, og jeg pedagog i Hordaland fylkeskommune. Jeg vil fortelle deg litt om mappestruktur, og da er det dette med mappe og lagring på PC. Tidligere så var det vanlig at en lagret på hjelp av ringpermer, mens i dag så lagrer en det på PC. Når du er ferdig, så er det unnskyld at du kjører på med en vurdering og ser hva nivå du ligger på, og da er det dette at du... Vi ser at om du er nybegynner, kompetent, dyktig eller ekspert. Hvis jeg går på startmenyen, så er det jo dette med datamaskin. Altså, på den maskinen her så har jeg en lokal disk og en lagringsdisk. Nå er det jo sånn at da må en velge seg en plass, men hvis jeg nå sier at mine dokumenter er på den lagringsdisken, for den andre er det ikke plass til, så lager jeg meg en ny mappe da, kaller den for skoleåret 2013 til 2014. Så går jeg inn i den, og da ser jeg at den mappen er tom, og så lager jeg meg nye lager med nye mapper igjen. Kaller meg en for engelsk. Ny mappe som heter norsk. Du har med matematikk. Og du har naturfag. Så heter engelsk, matematikk, naturfag, norsk, kroppsøving. Vi har kanskje en som heter samfunnsfag. Det er på VG2 da, men engelsk, kroppsøving, naturfag, matematikk, naturfag, norsk. Ja. Jeg kommer ikke på flere nå i farten, men det må jo ut ifra det faget som du har, og så har du programfagene. Hvis vi tar utgangspunkt i mekaniske fag som jeg kjenner mest til, så har jo du tjenester. Du kan endelig lage en undermappe som heter programfag, men da blir det mye å klikke seg inn når du skal plassere det. Du bruker samme som står på It's Learning i faget ditt, så kan du bare ha samme strukturen her som på It's Learning. Og så har du produksjon. Og så har du en ny mappe som heter prosjekt til for Inc. Og da dokumentasjon og kvalitet. Sånn. Da tror jeg at en har fått med de viktigste tingene her. Sånn at du har kontroll på det som er her. At en hele tiden har en har det lagret på maskinen sin. Hvis det nå sier at vi har innenfor norsk, så er det viktig, norsk eller engelsk, der er det jo da at du får en fremtidig eksamen på andre året, og da har alt ditt materiell som du har produsert muligheten til å ha med det på den eksamen og bruke det. Derfor er det veldig viktig at alt du har produsert er lagret enten i engelsk eller norsk mappo i det rette faget. Sånn at hvis vi nå sier at du har jobbet med en søknad i samband med prosjekt til fordypning, for eksempel, så tar vi den her som vi har funnet i Fritz Learning, tar vi lagret som på den. En mappe som vi hadde. Nå ligger vi på skoleåret 2013-2014. Her har vi noen andre også, det kan vi heller inn og se på. Men her kan en velge hva fil du skal, eller du går inn på en annen mappe.
Det er for å kunne skilje mellom ulike dokument. Og da kan en endre litt på dette dokumentet, eller sånn at hvis det nå tar lagre igjen, altså det er en lagre på et som er, en har endret på, mens den tar lagre som hvis den skal ha et nytt dokument. Sånn at nå kan en inn og så se hva disse andre eksemplene er. Da har du en ny søknad, egen søknad, døme på søknad. Så åpner jeg, så ser vi hva så. Her var det en litt annen. Så hvis vi sier at vi setter inn et bilde her. Ta med noen sko. Sett med deg inn. Så er det, kan vi ta lagre som på den der. Så har vi fått et dokument med søknad med sko. Eller et eller annet. Så, jeg kan også velge om jeg vil ta den her i en annen mappe. Hvis den tar fil. Lagre som. Og så velger vi. Gå inn i datamaskinen og finne med lagringsdisken. Nå må vi finne den skoleåret som vi snakket om. Og så sier vi at dette her er i fag dokumentasjon og kvalitet. Så kan vi leie den inn der. Og en kan også ta den fortsatt i norsk sånn som jeg hadde tenkt lagre. Jeg kan også inn i lagringsdisken, og så må vi finne den skoleåret. Og så kan vi, hvis vi vil si at i norsk, så vil vi ha en ny mappe som heter levering, eller et eller annet sånt. Eventuelt så kan en, hvis dette er en den søknaden hører til leveringer, så en skal levere inn en annen plass, så kan en flytte den opp i mappen, og så finner man den der. Dette er mange måter, og jeg må ha litt sånn system på det. Så er det, hvis vi nå avslutter alle disse her, og så går vi, så lurer vi på hva hender vi har lagret dette, så kan vi, hvis vi hukser filnavnet eller noe, så kan vi hvis jeg beskriver døme, og så kommer det opp døme på søknaden her, så finner man meg en gang. Sånn at den kan finne frem igjen. Da var vel det som jeg ville formidle.